Det må vi huske på, at alle som bidrar til å informere om sex og kropp og normalisere ting og sånn, de må vi heie frem. Selvfølgelig, men du vil jo alltid reagere. Ja, du vil jo reagere forskjellig, folk også. Altså, det ikke sikkert Matti synes noe greit, men jeg synes ikke det helt ok. Så, og det jo, hun kan ikke bare tenke på hva noen synes greit, og hvis hun bare legger det ut der, og det, det kreves litt, hvis jeg kan si det sånn baller, for å drive med det. Men. Som litt dumt at du sier egentlig den mest sensitive biten på det. Du har baller da du tøff. Ja, jeg vet ikke. Ja. Nei, altså, Betty White, hun sa jo det så bra, at hvorfor man sier at man skal grow some balls når man er tøff, ikke sant? For det mest sensitive, de tåler jo ingenting. Men grow a vagina, because they can take a pounding. Altså, da tenker jeg det. Ja. Jeg har sett den greien der, jeg flirer så gærlig. Ja, det er jo logisk også. Det er jo sant. Ja, det er det. Altså, det er jo flere som har sagt med, du må få litt mer baller for å bli tøffere, ikke sant? Bare sånn. Er du klar over at du knipser det på ballene, så knekker du sammen? Så er du småkål med kortet rett på. Ja, ja. Ja, både bikkja og guttungen fikk seg en ordentlig overraskelse, for vi raser, og pappa tåler alt, ikke sant? Og vi er ute og holder på å styre. Og plutselig så var guttungen litt borti meg, og far ligger nede i full fosterstilling. Og bikkja bare, så skjer det da jo, guttungen bare... The weak spot. Da måtte mor gå inn og... Nå skal du høre her. Han er ikke usårbar. Det, når du treffer på riktig sted, så har det en tendens til å... Altså, vi merker når barna kommer med hodet først og skal stange, og så treffer de rett på vulva eller venusberget. Man merker jo trykken, men jeg kunne aldri funnet på å legge meg i fosterskilling, for det, gjør jo ikke, det er jo ikke smertefullt, sånn sett. Så den er noe grow some balls. Ja. Det der er sånn her noe matriark dritt. Ja. Vi mister sånn, rett og slett funksjon i beina når det skjer. Har du sett det? Alle går lett ned. Ja, ja, alle. Det er ikke snakk om noe. Og så er det, det er et sekund. Ventetid. Ja, for du er jo sikker på hvor... Det er ikke matriark. Patriark, det heter. Jeg tror det er patriark, ja. Ja, ikke sant? Patriark. Mm. Et ark, som vi sa. Et ark. Ja. Vi, nei, for det, du har jo det sekundet med delay. Jeg vet ikke hvorfor det er, men det er for at nærmene skal komme frem til resten. Nei, men det er sånn dunk. Og nå får jeg om. Wait for it. Der. Hvor ille blir det? Ikke sant? Så kan du være der, ja. Men det, det er noen sekunder der hvor du... Det kan gå alle veier der. Eller det går som ikke bare en vei, men hvor ille blir det? Det er spørsmålet. Uffa meg. Altså er det jo flere som spør meg, ja, men hvorfor er testiklene på utsida av kroppen når de er så sensitive? Jeg tror jeg vet det. Jeg tror jeg vet det. Ja, fortell! For de trenger en annen temperatur enn resten av kroppen, er det? Det er helt riktig. Ja. De er nødt til å være 2 grader kaldere, faktisk. Boom, boom, dropping some knowledge. Det er derfor dropping. Det er derfor de flytter seg. Så hvis dere ser at det er veldig varmt, så henger de lengre ned, fra kroppen. Ja. Men når det er kaldt, så trekker de seg opp for at de henter kroppsvarme. Jeg har noe out der, nesa mi som stakkare, hun er jo bare 12 år gammel. Men når hun var lita, så var det sånn NRK-supergreier på TV-en, ikke sant, som handlet om noen nakenhet og greier der. Og der hadde de en video der de tok en isbit og la det opp med en pung. Oh. Og så så du reaksjonen, ikke sant, den bare trekket deg sammen. Det var det artigste hun hadde sett i hele sitt liv, så den gikk jo på repeat, hun hadde på flirt seg her, for det hadde jo sett noe så rart. Ikke sant, jeg, når jeg så det her på deva og latter selv da, men altså... Begrepet sydenpung, det kommer fra et sted. Ja. Du, verdens, i utgangspunktet, beste idé, som alltid en dårlig idé, nakenbading. Det er som han karrer, altså, yes, nakenbading, oi, nå får jeg, husker jo din rette alderen, så bare, nå får jeg så puppa og alt sånt der, du tenker ikke på at med en gang du dupper ned der, så er det ikke mye manndom igjen lenger. Altså, du trekkte jo inn med den gang du tåa treff, fordi at kroppen bare, nå får jeg bare beskytte av det, ja, ja. Så skal han. Her var så bra idé, den var, ikke noe lenger, kjem du opp snart, Mathis, vet du. Men det er jo enda verre å være han som, ja, eneste som ikke går ut i. Ja. Det kan ikke være han heller. Nei, nei, nei. Eller du bør jo kunne fint være det da, men da får du jo høre det.